Folk flest går nervøst gjennom tollen. Om de har for mye sprit eller ei. Men ikke skjegg. Det bare seg. Sag, pumpehagle, gaffotei, pistol, bretta, revolver. Tollen er for skjegg, en mulighet til å lete. Mannen tynker fra skuldrene. Tastkniver, hammer, lammelykt. Kuler. Masse kuler. Akimo, beretta, rambokniv. For tolling har aldri vært mer terrorpatisk.